at du har kommet på Friland. Nå skal vi overraske dem, for i år, Fritz, i år så fyller Splash Camp 20 år. Neste år, da, neste år. Se her. Her har vi Fritz. Der har vokterne på trollen. Der er Fritz. Ser du, de tennene der, de har ikke du. De har delt ut av kjeften din. I år, 20 år med Splash Camp. Så henger vi nå på veggen her, sånn som dette. Jeg gleder meg så, Fritz, å vise til sekretariatet hva vi holder på med nå. Se så flink jeg er, Fritz. Ser du det, hvor mange ballonger jeg har klart å blåse i liv igjen? Å, fy, ser du det, svimmel. Slutt da! Da er jeg og Fritz, vi har jo stelt i stand, vi må feire det, ikke sant, med ballonger og... Da har jeg blåst opp, og så har Fritz satt i gang noe sånn med... Er det du har holdt på med? Hva er det du har gjort her? Forklar meg det, Fritz! Kan du ikke prate? Appa, appa, appa! Se her da! Her står jeg og 50! Jeg må gjøre allting selv, at det går an! 20! 20 år er det med Splashkampen! Da skal det ikke være noe 50! Sitter jeg fast i alt som er teip og... Trenger ikke så mye! Sånn! Da ble det så... Hver gang så sier du... Henger den opp sånn, og så er det bare feil alt sammen! Ser du? Jeg ordner. Nå er det 20! Jeg har nesten ikke pustet igjen, Fritz. Nå må vi få noe skryt, synes jeg. Der er han! Hei, Anne! Du, vi har pyntet! Nå skal du se, Anne! Vi har en overraskelse til deg og Flaugan. Ja, vil du være med og se hvor flinke vi har vært? Kom, Anne! Se nå! Så skal jeg bare... Se nå! Ta-ta-ta-ta! Nå er det 20 år! Det er 20 år på Splash Camp! Ja, det var kjempe... Ja. Se, vi har blåst av ballonger, da! Ja, mange ballonger, ja. Men det er jo ikke før til i 2025. Så det er jo veldig... Det er i 2025. Det er 20... Jeg sa til deg, Fritz, at det er i 2025! Det er ikke i år! Det er ikke nå! Det er ikke nå det er 20 år! Han var så påståelig! Jo, vi må blåse den opp nå! Det er nå det skjer, Terje! Kjøpt inn med alle pantepengene våre og allting! Det er ikke til å try den der funksjonen, sa du. Ser du? Så tar jeg ballongen din! Så... Der! 2025 så er Splash